Hallo alle sammen, og velkommen tilbake til FIFA 17. Og i dag så er det første søndag i advent, folkens. Så det betyr at det ikke er så alt for lenge igjen til jul. Det er utrolig positivt, og jeg skal ha en sånn halvveis adventskalender. Som jeg tror kan bli, jeg tror det kan bli spennende. Og det er nemlig at vi skal åpne pakker, og som dere ser så har vi en del FIFA points. Vi har en del coins også, men dem skal vi ikke bruke, for jeg driver og sparer på de. Til noe veldig spennende, som jeg tror jeg har fortalt dere i en tidligere video hva de skal bli brukt til. Men i hvert fall så skal jeg starte en ny serie i stedet for Road to Glory. Den kommer til å starte så fort som mulig etter nyttår. Som vil si da at den skal starte den 6. november. Nei, det blir feil. 6. januar 2017, da starter jeg med den. Grunnen til at det blir så sent, det er at jeg har lyst til å fortsette litt med den vanlige Road to Glory-en, se hvor langt jeg kommer. Men jeg kommer til å avslutte den siste fredagen i desember, og første fredag i januar, så blir det da en ny serie som jeg tror dere kommer til å digge. Men i hvert fall, i dag, første søndag i advent, vi skal åpne pakker. Det er spesialpakker nå. Jeg filmer denne videoen her ganske greit på forhånd, så ja. Det er ikke noe sånn spesialkort ute eller noe sånt som jeg vet om. Vi kan gå og sjekke på Futsentral her. Vi har en Team of the Week som ser ganske bra ut, tror jeg. Vi har en god del spillere her. Vi har Tim Howard. Hvem andre har vi? Salah, Pjanic, Aubameyang. Utrolig bra. Firmino, Bale uten tvil, en av de største. Pedro er på benken, Giovinco er på benken, ja, det er mange gode. Så hvis vi er heldige, så kanskje til og med vi får en Team of the Week-spiller. Men det vi skal gjøre i dag, det blir rett og slett å åpne 10 av disse 25K-pakkene som er ute nå. Neste uke så blir det også 10 til. Etter det så vet jeg ikke. Det blir i hvert fall 4 episoder med pack-åpning, en for hver søndag i advent, hvis dere ikke allerede har skjønt det. Så ja, men vi starter i hvert fall. Vi åpner vår første premium gullspillepakke. Jeg kommer ikke til å skippe noe som helst av det her. Vi får 3 rare, sånn som vi skal. Og det er Per Mertesaker, ja. Jeg håpet på en Mustafi der, men det var det ikke. Det er greit. Det jeg kommer til å gjøre, det er... Da fikk vi faktisk Musonda. Med mindre jeg ser at det er noen spennende non-rares, så kommer jeg kun til å sende... De sjeldne spillerne inn på overgangslisten, tenker jeg. Og så discarder vi resten. Så det var første. Det var ikke verdens dårligste start. Vi fikk en Arsenal-spiller. Og her får vi da Tremulinas. Så absolutt. Jeg vet ikke hvor mye de her går for, om de helt tatt går for en del. Der fikk vi faktisk en rare sølvspiller. Det er jo ikke alltid like morsomt. Men vi sender i hvert fall de to dit, og discarder resten. Dere får kommentere om dere ser at discarder en god non-rare-spiller. Oi, oi, oi. Kanskje jeg får hosteanfall i denne episoden her også. Jeg fikk det for ikke så lenge siden. Og vi får SOM. Aner ikke hvem det er. Ok, ikke noe bra i hvert fall. Jeg tror ikke noen av de er gode. Knutson da, han er ganske decent. Jeg vet ikke om han går for noe da. Han spiller jo i tippeligaen. Skal vi se. Det ser ikke sånn ut altså. Nei, jeg tror ikke han går for minstepris. Men ja. Vi... jeg skal bare dobbeltsjekke Kimmich også. For han er jo... ganske god. Nei, går ikke for noe spesielt. Så vi discarder resten. Vi har fortsatt en god del pakker igjen. Så vi gir oss ikke. Og vi får enda en rare, og denne gangen så er det Benatia. Det er ikke dumt. Han er ganske god. Gått til Juventus nå da. Og han transfer Dembele. Skal vi se om han går for noe som helst. Det ser ikke sånn ut. Maksprisen hans er 10k. Det ser ut som han går for over 1000 da. Så det er ikke dumt. Enda en rare sølvspiller. Vi får begynne å... Vi må skjerpe oss litt. Vi vil ha de rare gullspillerne i stedet for. Så vi fortsetter, og vi får... Er det Benatia igjen?
Ok, jeg sjekket ikke prisen hans sist, så kanskje vi skal gjøre det nå, i tilfelle han faktisk er verdt noe. Nei, makspris er 10k. Oi, han går faktisk på absolutt ingenting. Og igjen, en sølvspiller. Ok. Jeg håper virkelig på vi får noe. Vi har 5 pakker igjen nå, så vi er halvveis. Men vi bør få noe i løpet av de 5 siste her, altså. Jeg ser det på flere nå også, det er ikke noe veldig spennende akkurat. Det er en La Liga-spiller. Her fikk vi i hvert fall 3 gullspillere da, det er ikke dumt. Og vi tar og diskarder resten. Det er så folkens, jeg håper dere digger at det kommer noen pack-openings på kanalen. Det har jeg i hvert fall sett frem til lenge. Og her får vi da... Det er Falcao. Ok. Det var ikke en spesielt god pakke. Vi diskarder resten. Vi kjører på. Vi har 3 pakker igjen. Jeg håper virkelig vi kan få noe bra. Kan vi avslutte på noe stort? Det ser ikke bra ut. Det er... Hvem er det? Areola, ja. Ok. Og Vidal. Er det en sølvspiller som er det her da? Det er det. Jeg tror ikke Digne går for noe som helst, så vi bare diskarder det. 2 pakker igjen. Det hadde vært så sykt bra med en inform eller noe sånt på slutten her nå. Det er enda ikke noe bra. Vi får Diego Alves. Ja, han er jo ganske decent da. Jeg tror ikke han går for noe spesielt. Men oi, vi får faktisk Karius også. Det er jo ikke en dårlig pakke. 2 veldig gode keepere. Skal vi se om Karius går for noe spesielt. Nei, ser ikke sånn ut. Men det blir en sum på dem, i hvert fall. Så får vi feil Suarez også. Herlig det. Ok, da har vi siste pakke i dagens episode, folkens. Skal vi få noe bra? Oi, fleren er stor. Fleren er stor. Og det er João Moutinho. Jeg vet ikke... Nei, Carvalho var det. Jeg vet ikke hvorfor jeg sa Moutinho. Men ok. Fleren var ganske stor. Går du for noe? Absolutt ingenting. Ok, han har bare høy rating. Oi, men Remi da, kanskje... Oi! Der har vi en jackpot, folkens. Går for over 7000. Loic Remi, ja. Det er du som redder dagen. Da fikk vi en ganske grei sluttpakke, folkens. Med godeste Carvalho, 84-weighta, og Remi, som går for over 7000. Så det likte jeg. Men da, folkens, får dere følge med neste søndag, for da kommer det nemlig de 10 siste av disse pakkene her, og jeg håper på noe stort i de også. Så sleng inn en like, folkens, hvis dere likte den pakkeåpningen her, så skal vi kanskje få til enda flere packs i fremtiden. Vi satser på det. Legg inn en like, kommenter om dere så noe, om jeg diskarda noe bra, forhåpentligvis ikke. Jeg leser alltid kommentarene deres, så yes. Og hvis dere ikke har hørt det fra før, så setter jeg så utrolig stor pris på om dere abonnerer på kanalen. Vi satser på 1000 i løpet av 2016. Det begynner å bli veldig kort tid, og jeg mister trua litt rann. Men det er bare å dele videoen, folkens. Til alle deres fotballinteresserte venner. Det blir bra. Da snakkes vi i neste episode. Litt usikker på hva det blir, siden jeg filmer den her såpass langt tilbake i tid. Men ja, vi preges i hvert fall i neste video. Ha det bra! I seek you out, flay you out.